Jeg er glad i tomatbønner. Til, ja. Til antall bønner i boksen, mest nøyaktig svar vinner. Ja, her er altså oppgaven å finne det nøyaktige antallet tomatbønner i en hermetikkboks. Ja, Henrik, hva tenker du om den oppgaven? Jeg litt kjedelig. Ja. Jeg som ikke er så god til å tenke utenfor boksen, da blir det jo veldig sånn, jeg må bare telle dette her. Ja, og litt griste. Ja. Hva tenker dere andre om oppgaven? Husker absolutt ingenting, så jeg har vel gitt opp her også da. Ja. Jeg husker ikke oppgaven. Du, Harald? Erfaringer? Jeg har aldri løst den oppgaven. Du har ikke fått det? Nei. Du mener at du husker alle oppgavene? Nei, jeg husker ikke den her. Jeg føler at her har skjedd noe støkt. Jeg har blekka ut en oppgave. Ja, det er ikke så rart dere ikke husker noe, fordi det var bare Henrik som gjorde den oppgaven her. Nei. Jo. La oss ta en titt på Henrik som teller bønner. Ja! Strategien her er rett og slett å telle hver forbanna bønne. 3, 6, 9, 11... 18, og så kan ikke jeg skrabbe det for mye når vi setter igjen, for da går dette ballmerket. Hva var jeg på? Vi begynner på nytt. 2, 4, 6, 8, 10, 50. Da kan vi se at dette er 50. 65, 70. Da ligger vi godt an. Bortsett fra det ut av tellingen igjen. 3, 6, 9, 11. Da sier jeg 3,76. Det kan også være 2,76. Det har jeg faktisk kommet ut av tellingen opp til flere ganger. Ja. Det var deilig å vite. Altså, jamen. Og det er sånn. Hva tenker du? Nei, det er sånn dere har begynt dette programmet. Nei, det er jo dette du har vært redd for hele tiden. Hva da? Du har jo fryktet, dette er jo en gave til deg. Du har gått igjennom nå alle programmene og har fryktet. Du har vært paranoid over at du skulle blitt lurt. Endelig hadde du rett! Har du lyst til å vite tida di? Driter egentlig i det. Men vi vil. Ja, det kan nevne at vi stod der i 22 minutter. Ja, vi gjorde det. Det var koselig. Det føltes som 22 dager, faktisk. Ja. Nei, det var flott. Men da har vi et visst overslag, pluss minus 100. Ja, ja, ja. Får du noen poeng for det? Neida! Neida! Noen poeng, nei. Neida. Det er bare skammen. Jeg regner ikke med det. Ja, da. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!